Fagerborg videregående skole i Oslo har lang tradisjon på å lage bra skolerevyer. Marina er valgt til en av årets revysjefer, og har dermed ansvaret for at en 75 år gammel tradisjon holdes i hevd. Nå skal vi inn og ha første allmøte. Og det blir veldig spennende. Vi skal presentere alle gruppesjefene og revysjefene for dette året. Så det gleder jeg meg til. Litt nervøs da. Men det går bra, tror jeg. Skolerevyen lages på fritiden av elevene. På Fagerborg begynner arbeidet et halvt år før premieren, og målet er som alltid å lage den beste skolerevyen i byen. Okay, jeg heter Marina. Jeg heter Nikolai. Og vi er revysjefer for Fagerborg-revyen 2003. I dag så skal vi bare presentere gruppesjefene. I tillegg til å være revysjef, er Marina teknikersjef, sammen med skolens kjekkass, Bjerkedal. Jeg er sjef sammen med Marina for teknikergruppen. Og for å plukke ut noen, så må det selvfølgelig være en audition. For da får vi med de menneskene som er utadvendte og hyggelige å være sammen med, som du har lyst til å tilbringe mange lange netter med mye kaffe sammen med. Så førsteklassinger og andreklassinger bes komme på teknikerauditionen. Det blir dritgøy. I en leilighet like ved Fagerborg skole flytter Andreas og Martin inn sammen. De er leid inn som instruktører for årets revy. Ja, hallo, nå er det Martin og Andreas. Ja. Andreas og Martin gikk ut fra Fagerborg videregående for to år siden. Revyen vil være avhengig av at de samarbeider godt i tiden fremover. Jeg er så svett, da. Svett? Jeg vet ikke om jeg bærer lite, men... Æsj! Sikkert på meg, ass. Hvilken etasje er det? Det var faktisk gråtevondt. De har ingen tidligere erfaring som instruktører, og i morgen skal de sammen med koreografen Jan holde sin aller første skuespillerodisjon. Over 60 elever har meldt seg på. Ambisjonene for revyen er ganske høye. Ja, de er jo høye, men vi har jo ikke gjort det her før, så vi vet liksom ikke. Men vi har ganske mye å leve opp til sånn forhold til fjoråret, for den var jo best og trakk jo flest publikum siden krigen, ikke sant? Det er ikke lett å vurdere potensielle skuespillere i løpet av noen få minutter. Instruktørene har derfor bedt alle om å forberede seg på å synge Yesterday for lettere å kunne sammenligne. Si fra når det er klart, så klimprer Alf løs på piano. In yesterday, why suddenly, I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me, oh, I believe in yesterday. No. Hittil har nivået vært lavere enn forventet, men utenfor venter Julie. Hun var en av fjorårets revystjerner og hadde egentlig ikke tenkt å komme på audition i dag. Jeg er tredje klasse, og det er veldig mye annet som teller, liksom. Men så har det... Jeg føler at jeg må gjøre det. Jeg tror ikke jeg klarer å være med og delta i denne revyen her uten at jeg er på scenen selv, liksom. Når du har vært med et år før, så... Det høres veldig teit ut, men det blir litt rart å sitte i... og bygge scenen eller gjøre noe annet rart når du har stått der før, liksom, og opplevd det før. Andreas, Martin og Jan så Julie på fjorårets revy, og har derfor store forventninger til henne. Hei. One, two,
And one, two, three, four. Din-din-din-din. Jeg fuglen Svein. Jeg sitter på en grein. Hei, hei, hei. Og hvis du har flaks, hei, så sier fuglen Svein. Glemmer det. Det må tenke jeg. Nei, jeg tror vi glemmer det. Ja. Er det en annen låt? Norsk, utenlandsk, poplåt. Ja, ta hva som helst, en vanlig sånn poplåt. Okay. Samtidig gjør Pernille fra 2. klasse seg klar til sin aller første audition. Hun har ikke turt å fortelle familien at hun vil bli skuespiller. Mamma tror nå at jeg er på... Jeg er nå på elevforestillingøvelse, og det er mange blant, så bare må man det på søndager. Det er helt naturlig. Og ja, ja. De får jo sett om et år, da. Og det har vært morsomt fordi mamma sa, for jeg dro bare nå, kysste henne på skinnet og sa det. Nå ga du meg Judas kysse, Pernille. Så jeg tror hun merkte at jeg løy. Ok, det var ikke greit jeg hadde lyst til å høre nå. Julie har rettet opp inntrykket, og instruktørene er positive. Hun var mye sånn større. Vi er ikke så plassert at vi ikke kan si at hun er en av de absolutt beste i dag. For selvfølgelig er hun det. Ikke bare skuespillerne må gjennom en audition. Teknikersjefene Bjerkedal og Marina tester søkerne ved å gi dem en umulig oppgave. Har vi en liten oppgave til deg? Du har de fem... virkemidlene der, skal du prøve å få lys i lommelykten eller i lysbæren. Du skal klare å få lys innen 30 sekunder. Det er ikke mer enn 50-50 som klarer det, liksom. Jeg har lært på en eller annen måte at man skal ta det. Jeg husker bare ikke helt hvordan. Du har gjort det der før, altså? Jeg har gjort det før, men det er veldig lenge siden, så jeg vet ikke helt hvordan jeg gjør det. Så jeg tror ikke det går så bra, ja, egentlig. Skal vi si tusen takk, eller? Ja, veldig bra. Ferdig? Skal vi evaluere, eller? Ja, nå var det sinnssykt mange jenter nå, da. Hva synes du om de jentene som var her nå? Marina mistenker at Bjerkedal prioriterer jenter framfor gutter. Lucy, Isabel og Susanne har vært innom. Trude, Fanny og Annika. Fanny, er hun liksom stilig? Er det sånn alle gutt i helvet? Er hun digg? Bjerkedal klarer å trumfe gjennom sine valg, til tross for Marinas innvendinger. Nabojenta, altså. Ja, men da må vi bare snakke med henne. Vi kan ikke bare ta henne med bare. Å, faen, jeg er digg. Vi tar henne med for det. Vi kan ikke ta mer gutter. På skuespiller-audition er det endelig Pernilles tur. Hva heter du? Jeg heter Pernille. Ja, det er Pernille Svartdal. Ja. Ja, har du forberedt noe? Kan du kanskje rappe litt? Ja. Jeg kom inn opp et skole, jeg kan ikke være på potte tre. Jeg følte sikkert mange nok av hjemme med det. Mamma var ikke kjern, og grisa den var stor. For jeg fikk litt sånn fysant, så nå skulle han bli pippe, pippe. Så det fiksa meg. Jeg kunne noe skole, og det var sånn fri. Marina har bestemt seg for å prøve seg på skuespiller-audition. Men hun kan ikke være både revysjef, teknikersjef og skuespiller i en og samme revy. Nei, men da blir det jo ikke noe teknikkjobbing. Så... Men den tiden sorg, eller om du vil kalle det det. Jeg tror ikke det er så mye å tenke over, egentlig. Så vi får se han. Pernille avslutter sin audition med en parodi. Jeg tror egentlig jeg må gå, fordi jeg merker at jeg stoler ikke helt på dette lysanlegget dere har satt her. Jeg skal hente Marius hos venn nå. Og jeg stoler ikke helt på han heller, så jeg tror jeg må gå. Marina har ikke meldt seg på audition, men satser på å smette innimellom. Jeg har forberedt noen ting, og sånn. Jeg har laget en sang. Men jeg vet ikke om det blir tid. For det virker som folk kommer hele tiden.
Bjerkedal har plukket ut de nye teknikerne og invitert alle hjem på fest. Som sjef har han et klart mål for kvelden. Det er å pule. Nei, det er ikke det. Det er for å bli kjent da, med disse nye teknikerne. Hva er kriteriene? Det er hele teknikergruppa som har tatt ut. Det er, du kan svelge. Nei da, hva er kriteriene? Det er best vi vet om litt om dem fra før av stort sett. Og så ser vi på noen du kan være sammen med i revirtiden natt og dag i 15 dager, så det er jo litt viktig at jeg er overleid. De nye teknikjentene lurer på hvorfor akkurat de ble plukket ut. Det har ikke noe å si hva du gjør på disjen, har du det? Jo da. Nei, men det er ikke noe å si om du klarer å mime en gul avledning, og om du klarer å få lyset en greie, eller hvordan du gjør det, liksom. Det er bare hvordan du er, liksom. Det er sånn... Det er det det går på, ikke jeg? På skolen har Marina endelig fått sjansen til å vise hva hun kan. La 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 la, God bless America, la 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 la. Fornøyd nå? Ja, det er ikke noe å gå hjem og gråte for dette her, altså, føler jeg. Marina er fornøyd og kan dra på teknikerfest, mens instruktørene diskuterer om hun klarer å være både revysjef og skuespiller. Så jeg synes ikke at det skal telle mot henne i vurderingen. En flink og synlig kraftig stemme. Kjempefin, og den tar ting veldig sånn. Ja. Emily går i tredje klasse. På fjorårets audition charmerte hun instruktørene med en selvkomponert sang og ble plukket ut som skuespiller. Hun har derfor valgt å satse på den samme sangen i år igjen. Do you know what I wanna do? Be an actor in this review. I'll do anything for you too. Anything you ask me to do. Suck, suck, suck on down this coat. Suck, suck, suck on Martin's cock. Have I really impressed the crowd? Feeling that I'm gonna be an actor. Ja, vi må ha litt luft. Ingen kan skade av 2 minutter nå. Jeg synes det gikk helt greit. Det, liksom, det var i morgen egentlig sånn... Jeg trodde det skulle være veldig rart, for jeg kjenner Andreas og Martin. Og da tenkte jeg at det skulle være sånn rart å på en måte stå der og liksom vise dem noe på en måte. Sånn, at de skulle liksom kvalifisere meg da. Jeg trodde jeg skulle bli litt nervøs for det, men jeg ble ikke det. Det gikk fint. Marina har kommet på festen. Til tross for at hun også er teknikersjef, er det Bjerkedal som har regien. Marina, Marina. Gutter griller, Marina. Jeg bare inspiserer. Nei, det er ikke lov, det er jo. Jo, jo, jo. Vi har funnet at gutta skal grille, og jenta skal rydde. Bjerkedal er fornøyd. Han har til og med utvidet gruppa med en ekstra. Ja, første jenten er digge og bra. Det var derfor vi måtte ta med 3 stykker, vet du. I stedet for 2. Hun kan jo kanskje dytte på en lydspak eller trykke på play. Hun sa jo på audition at hun klarte å trykke på play på CD-spilleren. Da har hun faktisk sagt mye av det. Det er en andreklassejente, det er hun nærmest her. Det er første jenten som sitter i tre der med blondt hår. Blondt hår og store pupper. Marina virker ikke helt overbevist over Bjerkedals valg, men førstisjentene er fornøyde. Ja, men jeg var skikkelig nervøs. Det var sånn bare, jeg kom til å føle meg så liten, og jeg kom til å bare sitte og være helt asosial, og bare sitte og stirre, og ikke si noen ting. Det er jo greit, jeg er drittig glad sammen, jeg har møtt alle sammen for første år. Oi, så koselig de er, og så se på dem, liksom.
på sommerleir. Ja, da er det bare sånn. Instruktørene skal plukke ut 8 talenter blant 60 håpefulle. Noen valg var enkle, men når du står mellom 2 av fjorårets stjerner og 1 revysjef, får de et problem. Noen må bli skuffa. Faen, er så vanskelig. Er det disse 3 vi faktisk står mellom? Det er Julie, Marina og... Det er Marina, Emily og Julie. Og det er også de 3 vi kjenner best. Vi har alle på skolen her, så er det alle jenter på den skolen her. De 3 vi kjenner klart best. Det blir noen som blir skuffa der, eller veldig skuffa. Det er også kjipt å gjøre. Ja, det bryr vi oss ikke om. Den som blir minst skuffet, det er Marina. Ja. For hun er revysjef. Som... Ja, hun ble dritskuffet i fjor, da. Uten å grine og sånn. Ja, faen, det er... Altså, Marina er revysjef. Ja, men det har ikke så mye å si. For det er ikke noe... Det kan være helt greit å ha en revysjef som skuespiller, da. Ja, det... Ja, jeg er kanskje... Jeg er nok kanskje... Marina var jævla flink. Men jeg tror Emmy er så glad, liksom. Ja, hun er jævla positiv, vet du. Julie må vi ikke glemme heller. Nei, altså, jeg tenker at stemmeprakt, hvis vi skal prioritere stemmeprakt. Jeg synes dette er kjempeforklig. Vi må ta det. Det er vanskelig å velge bort en av sine venner, og de bestemmer seg derfor for å sove på det. I morgen skal skuespillerne offentliggjøres, og da må alle navnene være på plass. Det er tidlig morgen. Andreas, Jan og Martin har blitt enige på telefon om hvem som skal være skuespillere ved årets Fagerborg-revy. Det er sikkert ganske mange spente fjes her nå, tenker jeg. Det var jo over 60 stykker på audition, og alle sammen håper jo sikkert at de har. Det var ikke en god sjans, og håper jo alle innerst inne at de har en sjans. Så det er nok ganske mange håpefulle der. For Marina kan dette bli en stor dag. Hun er allerede revysjef, og nå kan hun også bli en del av skuespillergruppa. Jeg er spent på alle seien, egentlig. Martin, jeg glemte listen opp. Hvem er mest nervøs her i dag, da? Fjorårets stjerner, Julie og Emily, håper å kunne stå sammen på scenen igjen. Men det er opp til Andreas og Martin. Vi har et litt sånn halvviktig oppdrag her i dag. Vi skal dele med dere hvem som skal stå på scenen og prøve å være morsom og sånn. I januar. Det er en liste på 8 personer i min hånd, og for så vidt i Martins hånd. Er det noen som er spente? Ja. Den første skuespilleren. Han skriver at han hadde ikke lyst til å bli skuespiller fordi jeg hadde så veldig utrolig gøy med kommers i fjor, og det er Jeppe Alexander Mathisen Grøtland. Tina Engelsrud 3D. Håvard Martinsen. Hun har jobbet med dubbing av tegnefilmer i 10 år, så lyst til. Siri Nilsen. Og det er Even Brenne Olstad i første klasse. Laura Hansen! Nå mangler det 2 jenter, og de fleste regner med at de plassene er reservert til venninnene Julie og Emily. Nå er det dere 2. Nå er det dere 2. Så er det atter en jente som hadde lyst til å bli skuespiller. Hva skal vi si om henne? Altså, hun skriver for eksempel at hun er seriøst absolutt ikke redd for å drite meg ut, for det gjør hun hele tiden. Så kan hun egentlig drite seg ut og komme opp her nå. Det er Pernille Svartdal i 2 Ballet. Når Pernille kommer med,
innser de to venninnene, Julie og Emily, at de ikke får stå sammen på scenen i år. Det er kun én plass igjen. Ja, det var de syv. Det er mange vi en, eller? Jeg tror vi mangler en. Vent da. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tre jenter, ja. Ja, ok. Skal vi da... Vi kan ta en til. Skal vi si navnet, eller? Kan ikke du si litt om... Det er en jente, for de som ikke tok det, tror jeg. Jo, det blir en jente, ja. Hun jobber litt på revyen i fjor, ikke? Det husker jeg ikke. Hun er så stønnet, det er. Jeg tror hun jobbet litt i fjor. Jeg kan gi et stikkord. Shalom, shalom, shalom. Emily! Jeg synes små den beste vinner, holdt jeg på seg. Selvfølgelig, men jeg ble veldig lei meg på Emily sine vegne, og Julie. Jeg synes veldig synd på begge to. De har liksom vært så utrolig sammen om hele den tingen. Om at de skal være, at de har liksom, ja, nå går vi på audition, enten ingen eller alle, på en måte. De har sånn en for alle, alle for en. Og derfor er det veldig vanskelig for de to, og det er liksom trist å se nynnen bli så lei seg og så skuffet. Pernille ble skuespiller i Fagerborg-revyen, men hun er redd for at hennes kristne familie ikke synes det er like stas. Revy passer kanskje ikke så godt inn i vår familie, og jeg tror de er litt redd for at jeg skal gå litt gærent med meg. Da. Det er, på en måte, de har hørt litt dritt om revytider, og det skjer vel egentlig ganske masse dritt i revytider også. Så. Men jeg tror det skal gå greit, forhåpentligvis. Folk ser på deg ikke lenger som lille Pernille som er en grå mus i tåka. Det er jo synd å kutte ut revyen, og jeg er jævlig keen på å være med.